Det var meg som 14-åring. Jeg Emilie. Jeg 25 år og kommer fra en liten øy som heter Nøtterøy. Her jeg vokst opp ganske fri og har fått lov til å drømme stort. Jeg har hatt 100 hobbyer, blant annet film. Her jobber jeg med proffene som ganske ung. Og her selger jeg mobilabonnement. Men nå vil jeg bruke kamera til noe helt annet. Jeg vil ut av den trygge norske bobla, og jeg vil lære noe om det som for meg til nå har vært en skjult og mørk virkelighet. Jeg har akkurat tatt sånn drikkevaksine. Egentlig sykt ekkelt. Men greit å ha. Kjenner at ikke det er lenge til jeg reiser, ass. Det jeg begynner å bli litt smånervøs. Ja. Det må bare gå bra. Ja, jeg står ved gaten nå. Jeg skulle bare si ha det. Ja. Ja, jeg var forsiktig. Ja. They call me Satan, but it takes one to know one here. Her har det vært mange backpackere før meg. Men jeg skal ikke til turistmålene. Jeg skal 10 timer i motsatt retning, der det ikke er noen turistnæring å leve av. Der det ikke er så mye annet å leve av heller. Store deler av regnskogen som befolkningen er avhengig av, er brent ned. Hvordan er det å være jente her? Og hva skjer med deg når du ikke regnes som barn lenger? Hvordan ser fremtiden din ut da? Jeg sitter i 40 varmegrader nå, så jeg bare prøver å finne skygge så ofte jeg kan. Og nå venter vi på Nå venter vi på en ung mor som akkurat har født. Sev giftet seg da hun var 12. Babyen hennes er nå 19 dager gammel. And how old are you? So old. Is it May
I can see that there is a little baby back there. Is it yours? Yes. Do you have a husband here as well? Where is he? Where is he now? Are you scared of him? Jeg legger merke til at det ikke noe bevegelse eller lyd fra hengekøa der den nyfødte babyen ligger. Do you think I can hold him? How many times do you usually feed him? Yeah, a bit dog. Two or three times a day? Ikke det ganske lite da? Is it okay that you feed him? Do you want to feed him now? Han tar så vidt rundt fingrene mine nå. Det glovarmt I den lille hytta. Det noe galt med gutten. Kan ikke dra til sykehus uten mannens tillatelse. Sånn det her. Jeg blir fortalt at han sitter og drikker med vennene sine, og full. Hello. I need to talk to you. Excuse me, I have a question for you. Hello. I have one question. Excuse me. Hello? I need to talk to you. One question. Jeg skipper en øl bare. One question. Your son is very sick. We need to take him to the hospital. Your son. Is that okay for you that we go and take your son to the hospital? No, I will take him. I will take him. Okay, then you come with us. Okay.
av gårde. Sykehuset stenger snart, og vi begynner å få dårlig tid. Jeg klarer ikke å være hyggelig med han, jeg. Jeg tror jeg aldri mister ikke noen så stert. Noen gang. Sammen med tolken hopper vi inn i bilen. Nå haster det. Etter en rask undersøkelse blir vi sendt videre til akutten. How are you feeling? I'm here on my day. Here on my family, with my friend, and I really can't. I feel calm right now. You got them, look like me. You look at my dog. Zombie, I mean, like dead meat. We don't breathe him. Listen to trees catched by. So come on, give in. There's nothing left to win. Så får vi beskjeden. De kan ikke behandle han her. Han for syk. Legene gir han 50% sjanse for å overleve, og kan ikke gjøre noe annet enn å sende han videre. På en 10 timer lang biltur til sykehuset i hovedstaden. I know you. Step by step, you get deeper into the woods. I'll help you let go. It will take it slow. So come on, give it in. You are now your skin. No one will hear, 'cause you are alone, my dear. You won't stay the same among trees in the rain. So take my. Thank you.
Jeg drar tilbake til landsbyen for å finne ut mer om jentene her. Er det noen i det hele tatt som tør å gå fra mannen sin? Hva slags konsekvenser får det for dem? Er det ikke noe man kan gjøre? Og kan de i det hele tatt komme seg ut av det? Eller er de støkk?